Vi står midt I en klimakrise. Greenpeace til for å beskytte den vakre planeten vår. Tiden renner ut, og vi må handle nå. Vi vet av erfaring at når vi jobber sammen, kan vi oppnå viktige resultater. Over hele verden avdekker vi miljøkriminalitet og sørger for at myndigheter og næringsliv må ta ansvar for handlingene sine. Det modige enkeltmennesker som gjør dette mulig. De av oss som tror at en bedre verden innen rekkevidde, og som med og skaper den hver dag. Det støttespillere som deg som gjør en forskjell, og sørger for at vi kan få en grønn og fredelig fremtid. Tusen takk for at du engasjerer deg. Sammen vi Greenpeace.